Hallo igjen, og god jul, folkens. Jeg fikk spørsmålet her en dag om muligens jeg kunne lage en film om min store lidenskap, som er basehopping. Det er jo blitt mer eller mindre en livsstil for meg. Men før dere får se disse klippene, så vil jeg bare si at for at jeg skal klare å gjøre det her så safe som mulig, så har jeg selvsagt å opparbeide meg masse erfaring. Jeg har gått i rette steger, sant? Du lærer helt fra begynnelsen av, og så nærmer deg og blir flinkere og flinkere. Det er stor planlegging, det er høy fokus på sikkerhet og sånne ting. Det å ha respekt for det du gjør, tørre å si nei hvis ting er ikke sånn som det skal være. Magefølelse har reddet meg mange ganger. Litt sånn som viktige ting som skjer ut på jobben nå. Her og både ha høy fokus, bra god planlegging. I hele tatt vite hva du gjør. Så ikke være redd for å spørre hvis du er usikker. Men nå tror jeg bare sier snurr filmen, så får du vurdere selv. Om det er galskap eller om det her er faktisk seriøse folk som driver med. Vær så god. Snurr film. Hvor du skal, Frode? Skal du på Stetien? Jeg skal på Stetien, ja. Ja, men jeg bare venter på disse jækla slaskete beishopperne. De er så jævla trege, altså. Det vil jo bare drekke øl. Ja. De er glad i øl. Thank you.
We are the things you see out of the corner of your eye.